Da takker vi generalforsamlingen for denne innholdsrike og givende debatten. I henhold til statutt 8.3b er nå innstillingsmekanismen for gruppeansvarlig endret, og nå kan ledelsenpanelet avgi sin poengsum til den nye kandidaten. Magnus Sagmo. For langt hår. 3. Karen Humpland. God kandidat, men ikke like god som meg. 8. Lars Tønder. Du var bedre enn sist gang, men nå dessverre ikke helt opp. Så det blir 6. Håkon Bjørken. Veldig flink. 5.